spillet. Og hvis dere nå kikker fremover og smiler og vinker, så tar Sparebanken Enmark bildet av dere også. 100 meter fremover i kranen her er det en kar som tar bilder, og det bildet kan dere finne og tagge og publisere etter Birken. Men nå, 15 sekunder til start. Lykke til og god tur! Det er pulje nummer 45 som siger av gårde ut ifra Arena sentrum i finværet.